Han var på innsiden av den oppmerkede innerkanten, og når han gjør det med begge hjul, vel, da blir han diskvalifisert, som reglene sier. Torsom kjøring var i alle fall, og det var altså Eivind Meiser som da vant i 3 poeng, og tiden 1-0-5-3, som gjør 2 poeng, blir alt i land for Anke Gjerga, 1 poeng, Geir Båsland. I nummer 5, mens vi stopper, skal vi gjøre klar igjen for Audun og Olsen, så vi skal få se hva han kan gjøre. Etter 2 minutter. The rider on left, under 2 minutes alive. The rider on left, under 2 minutes alive. Vi hadde innledningsvis i dette hitet beskyldt Trond Helge Skretting for å få 1 poeng. Det var det ikke, det var Ilan Teroma som fullførte og fikk 1 poeng. Og altså 3 poeng til Audun Ove Olsen, 2 poeng til Joel Owen, 1 poeng til Ilan Teroma. Det var Trond Helge Skretting som stoppet i dette hitet og gikk ut. Og vi er klar for hit nummer 6. I rød hjelp, Ivan Major. I blå, Les Collins. I hvit, Phil Collins. I gul, Kjell Arvid Timmer. In race number 6, riding in red, Ivan Major. In blue, Les Collins. In white, Phil Collins. And in yellow and black, Kjell Arvid Timmer. Yeah.
start altså for hit nummer 20. Rolf Kramstad i rød, Geir Åsland i blå, Edgar Stangeland i hvitt. Og Steve Fletting fra Australia, fra Brisbane, Australia, kommer av Julien i 20. Et fotografiapparat funnet, og den som måtte ha
sikkert dette fotografiapparatet kan få det vi har enda med seg og identifisere apparatet her i dommerbua. Og så har vi en bil som må flyttes. Det DA-66651. DA-66651. Denne bilen må flyttes, den står i veien. Og vi gjør altså klar for hit nummer 8, med Hans Nilsen i rød, Erik Gunnikøm i blå, Dag Åland i hit, Oskar i Bjerkland i julehjelpen. Disse to har fire poeng.
På tre poeng finner vi Phil Collins, Ila Teroma, Erik Gunnarsjø og Audun Ovor sammen med Geir Åsland. På to poeng Steve Redling, Les Collins, Dag Haaland. På ett poeng i øyeblikket Kjell Arvid Gimre. På null poeng Edgar Stangeland, som har fått stopp i begge sine hit. Og det samme med Trond Helge Skretting. Han har fått stopp på 1-0 poeng. Null fortsatt opp til disse to kjørerne. Etter at to omganger er kjørt, og det skal kjøres i alt fem omganger. Vi skal gjøre klar for hit nummer 9. Og det er i rød hjelm Kjell Arvid Gimre, i blå Oskar Bjerkan, i hvit Trond Helge Skretting og i gul Rolf Gramstad. Etter en hit altså med Sandnes og jernkjørere. In race number 9, Kjell Arvid Gimre in red, Oskar Bjerkan in blue, Trond Skretting in white, Rolf Gramstad in yellow and black.